Jeg har ikke tenkt noe på den Juventus-kampen. Det skal vi begynne med når vi er kommet hjem til Oslo. Få endringer sammenlignet med Elver. Her ser vi Elveren i forsvarstreet. Nonchalant der, holdt på å straffe seg. Sævik får lagt den ned med ryggen til Bjelde. Tveten, den når frem til Stølen Gode. Og så Vålerenga beholder initiativet. Tveten har kommet helt over til høyre. Fin ball inn til Sævik, får vent opp og skutt. Mot Tveten. Gloppen god å ha for Åsane. Så stikker Tveten gjennom til Sævik, men nok en gang må en Vålerenga-spiller se at nettkjenning blir. Sævik gir videre til Arnesen. Har tid til å sikte med innlegget. Visnes er der under første, men det er ikke lenger til Brekken. For 80-tallet før dagens kamp. Det vi ser Kokos bryter den foran Hørt. Der kommer de faktisk to mot en. Kokos slipper den til Seim. Men også Åsane-spissen har gått i offside. I sommer så har det plutselig blitt skåringer i de fem siste kampene. Her kommer Bjelde på tur inn i Åsane-boksen. Bjelde skyter i mål! Gode som trer opp kapteinen. Gode til Brekken. Tveten inn i banen, tar skuddet. Og det er, må Evensen se at hun slipper ballen bak seg, og Tveten er på farten. Gode, og det er trangt, men de får avsluttet. Lag. Sannes Olsen løfter den i bakrom til CV, kommer seg foran Svanes. Visnes manøver en touch, Gode snapper ball fra hun. Og Hatletvedt også er oppe med gule kortet til Åsane stopperen. Sævik flikker den videre til Bjelde. Skal du bli to målskårer? Gloppen, reddende engel. Brekken får avsluttet. Tveten følger opp. Retur fra Duffy. Sævik fanger den. Svak redning av Sannes Olsen, rett i beina til Heggernes Jensen. Ryggen her, Vålerenga forsvaret. Heggernes Jensen tar skuddet. Innløpene kommer. Sævik fortsatt hodet på den, tar også ballen ned, Sævik. Relativt nylig en ny kontrakt ut 2027. Det vil si Gode for servert ball. Og da er det bare ett utfall i den situasjonen. Var av den enkle sorten for bortelaget. Innbytter Fossodale med en. Sævik snurrer rundt med Fossodale. Ned til linjen, Heidarsdottir! Det er tre! Med vinterjakken på, men det må jo glede han at det virkelig har løsnet offensivt for jentene han utover i denne kampen. Innslupne på de 84 første, som i Lados foregående kamper. Her slipper Enger til Arnesen, som skyter i stangen. Bryter Svanes fint, og Heggernes Jensen kan komme seg inn i Vålerenga-boksen. Tar også en avslutning, og det er en vakker redusering.
dribler for. Marina Heggernes Jensen som går og går. Hørte rygger og rygger, kommer aldri skikkelig opp. Det blir også det siste som skjer i kampen, for der markerer Hatle Tvedt for full tid.